Han er et av årets stjerneskudd i Eliteserien. En dansk 25-åring som engasjerer publikum og skaper overskrift. Rosenborg-spiss Nicki Billy Nilsen er vår lørdagsgjest. Kan jeg få ta bilde med deg? Onsdag kveld, cupkampen mellom Rosenborg og Levanger er akkurat over. Det skal gå lang tid før spiller nummer 9 på Rosenborg får seg en dusj. Hvor lang tid tror du det tar før du kommer i garderoben? Jeg vet ikke. Kommer nok til å ta litt tid, men det er viktig da. Det er viktig også å gjøre dem glade, og de kommer og støtter, så det er viktig. 80% av alle Rosenborg-drakter som er solgt i år bærer tall nummer 9. For fansen er det en mann som gjelder. Nicki Billy. Ja, det er Nicki Billy, ja. Hvorfor det? Den er så fin. Jeg er så flink. Den er god, den er. Kjenner du The Eagles, en gammel klær? The Eagles Hotel California. Remake for Frank Ocean. Fantastisk sang. Normalt så rører man, må ikke røre en klassiker, men Frank Ocean han gjør det riktig godt i den her. Vi hopper noen dager tilbake. Seieren over Vålerenga sitter fremdeles i veggene. Lørdagsrevyen har fått tilgang til det aller helligste for å følge Eliteseriens nyeste hit på nært hold. Så når du går ut, sånn siden! Inne i garderoben er det god stemning. Nicki Billy Nilsen bistår med frisørråd. I tillegg er han lagets selverklærte DJ. Ja, jeg har høytelen her ved siden av skapet mitt, så det er meg der styrer musikken. Det er bra, gutta. Vi drar fra Oslo med 3 poeng. Rosenborg ligger som nummer 2 på tabellen. Med 5 mål har Nicki skåret nest mest i Eliteserien. Jeg er aldri fornøyd når jeg ikke er nummer 1, jo. Det handler om i sport og i fotball, så det er jeg ikke. Men som en trøst, så har vi en anden for laget, som ligger nummer 1, så det er altid noget. Det er jeg glad for. Det er greit å ligge foran, Tarik. Nei, men det er bra. Det trigger han til å fortsette å Precis. Jage mål. Vi må presse en anden. Vi må trigge hverandre. Det er viktig. Men det er ikke bare målene som har gjort dansken til Eliteseriens store snakkis. Denne manøveren får Solskjær til å rase. Nicki Billy Nilsen henser ballen i mål. Jeg vet ikke hvor det kommer fra, men det er i hvert fall ikke riktig. Det er i hvert fall ikke fair play. Sorry, det var ikke min video. Det går bra. Det var en blås. Nicki deler gjerne sterke meninger med sine 14 000 følgere på Twitter og flørter med alt og alle, noe som får spalteplass når det dreier seg om kjendisdamer. Åh, han elsker det. Han er jo... Det er jo derfor han diter av de damene og alt det utenom sportslig. Men så lenge han leverer på banen, så er det helt ok. Jeg ser Rakel en del, og vi har vært sammen hver dag nå i 2 uker faktisk, hver eneste dag, og har det riktig godt i en annen selskap, så jeg er glad for tiden på den front i hvert fall. Men det har også vært mye bråk. Her renner det over for Rosenborgs Nicki Billy Nilsen. Jeg hadde så mange følelser inni min kropp, jeg var så sur. Mest kokte da han rev av seg drakta i sinne etter å ha fått rødt kort. Fiolinist og Rosenborg-patriot Arve Tellefsen ble så provosert at han ba dansken reise hjem. Jeg gjør alt for å levere på banen. Sånn den type person jeg er. Hvis han kjenner meg, så tror jeg ikke han ville si sånn. Jeg synes det er hårdt å si. Bare slyng sånne ord ut, fordi jeg tror ikke riktig han vet hva det betyder, fordi Det gjorde meg litt lei, det gjorde det litt kede av det, må jeg innrømme. Trenere og medspillere beskriver han som en lagspiller. Selv er han åpen om savnet av sin 2 år gamle sønn fra et tidligere forhold hjemme i Danmark. Nei, jeg bruger meget tid på å kommunikere med min sønn. Han bruger jeg meget tid på å være i kontakt med, så jeg har et godt forhold med ham, selv om han ikke bor i Norge. Så ofte jeg kan, så drar jeg til Danmark for å være sammen med ham. 25-åringen har hatt en røff vei til suksess. Som ung gutt forsaket han skole for å følge proffdrømmen utenlands. 18 år alene i Italia, Billy Nilsen endte opp med å bli lurt av 2 forskjellige italienske klubber. Så jeg var i 2 klubber på 1 år som gikk for litt begge 2, og jeg fikk ikke lønn i 1 år. Det var hårdt, især som 18-årig. Lige kommet til udlandet og troede, man skulle bli en stor stjerne i udlandet. Karrieren fortsatte i dansk og spansk liga. Nå er han på 4-årskontrakt med nykjøpt rekkehus i Trondheim. Hvordan ser du ut her? Nei, det er så bra. TV-stue, spisestue.
Sånn, ja. Det blir riktig hyggelig, tror jeg. Så nå er jeg i gang med å male her. Hvor viktig for deg er det at du skal skape et hjem? Oi, det er utrolig viktig for meg. Det er det. Nå har jeg i noen år, i mange år faktisk, har jeg vært lejet ut jo, til forskjellige klubber. Og hvor jeg har bodet sånn midlertidig et år. Nå har jeg fått mitt eget hjem her og skaper mitt eget hjem og nye møbler, mine egne møbler. Og kan gjøre hva jeg vil her hjemme. Rosenborg! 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 Tilbake i Levanger, hvor det var cupfotballfest på onsdag. Aldri har det vært så mange tilskuere på stadion. Rosenborg vinner lett, Nicky skåra og har en målgivende pasning. Mens resten av laget står i dusjen, sliter en dansk publikumsfavoritt med å komme seg av banen. Nicky, hvordan er det med all oppmerksomheten? Det er deilig. Det er deilig. Det er jo fint å være her. Sånn så godt. Sånn der. Nei, det er fint. Det er fint. Det er sgu deilig å se en masse glade mennesker. Utallige mobilbilder senere. Så lang tid tok det å komme seg til garderoben. 22 minutter på 200 meter. Er det en ny rekord? Det er en ny rekord for kanskje verdens langsomste 200 meter. Det tror jeg. Grattis med seieren. Tusen takk. Kan vi ta bilde, Nicky? Ja, det må bli 1000. Er det ok? Ok. Du er bare hennes beste fotballspiller. I disse dager er det fotballferie i Eliteserien. Nicky Bille Nilsen tilbringer sine 11 fridager med sønnen sin hjemme i Danmark.